Isabel Ringnes er en av verdens mest inspirerende kvinner innenfor teknologi. Er du klar for teknologirevolusjonen som skjer nå? Et eksempel på hvordan teknologi har gjort hverdagen vår enklere, er jo hvordan vi handler. Før i tiden, hvis du skulle handle noe på nett, eller i hvert fall ikke handle noe som var i fysisk butikk, så du gjerne gjennom en katalog. Du skrev ned lange numre, og du ringte noen for å få bestilt det du ville ha, og du leste opp alle disse lange numrene. I dag så går du bare inn på telefonen din, klikker et par klikk, og så bruker du sikkert en digital betalingsløsning, og så er det i posten din i løpet av noen få dager. Det er stor forskjell fra det var tidligere, men vi tenker ikke nødvendigvis over det så mye lenger. Sikkert sånn vil det bli også med kunstig intelligens, det blir sikkert enda smartere. Da vil jeg gjerne vise deg hvordan vi har løst dette shoppingproblemet da, ved å bare bruke telefonen. Ja, veldig spennende. Regner med at det er litt kunstig intelligens med i bildet her. Det er det. Mm. Så hvis jeg nå da, jeg synes du har veldig fin jakke. Takk. Så kan jeg nå allerede gå inn og finne lignende jakker. Ja, der kan du se. Og så kan jeg se, dersken. Kanskje jeg vil ha noe av det samme som dette du har. Det er jo helt fantastisk. Så her kommer det altså opp alle mulige jakker som er til salgs på nett i dag. Mm. I forskjellige typer land for øvrig, for jeg ser at prisene er forskjellige. Men som da ligner på den jeg allerede har på meg. Mm. Det er helt fantastisk. Ser du, dette er allerede et godt eksempel på hvordan kunstig intelligens hjelper oss med noe som vi tidligere måtte gjøre selv. Mm.